Det begynte 19. mars 1978. Sikkerhetsrådet i FN vedtok å opprette en fredsbevarende styrke i Libanon. Norge ble bedt om å stille personell. 22. mars 1978 sier den norske regjeringen ja og stiller sin FN-beredskapsbataljon. Bare tre dager senere reiser det første forpartiet av styrken. Hovedkvarteret for den internasjonale FN-styrken blir opprettet i Nakura i Sør-Libanon, på grensen mellom Libanon og Israel. En måned senere var omkring 1000 nordmenn på plass i Libanon. En lufttransportenhet med fire helikoptere, et sanitetskompani og et verkstedskompani, i tillegg til infanteriavdelingene. Og Norge er en av ni nasjoner som er sammen i FN-styrken UNIFIL. I nær tilknytning til UNIFILs hovedkvarter i Nakura har den norske helikoptervingen sin naturlige plass. Fra denne basen utføres alle typer oppdrag, i hovedsak forsyningstransporter i form av pasienter og post. Både nordmenn og utlendinger har hatt stor glede av de fire helikopterne. Her er store avstander, og veinettet er til dels svært dårlig. Ved siden av materielltransporter foretas også persontransport, som her når forsvarssjefen general Sverre Hamre er på besøk til de norske avdelingene. Helikopterflyging i Libanon er ikke som hjemme. Kartene er ofte dårlige, ikke alle områdene er sikre. Og nattflyging er nesten umulig, da det er lite lys å navigere etter. Radiokontakt er også vanskelig. Et annet problem er vedlikeholdsarbeidet. Helikopterne må vaskes jevnlig på grunn av saltet fra Middelhavet, som lett fører til rustdannelse. Her i Nakura ligger det norske sanitetskompaniet med sitt feltsykehus, med Middelhavet i vest og helikoptervingen i sør som nærmeste naboer. Kanskje langt fra infanteriavdelingene, men plassert her, fordi dette området er forholdsvis rolig og sikkert. Her har man, ved hjelp av libanesisk arbeidskraft, blant annet fått støpt gulv til de mest nødvendige telt i sanitetskompaniet. Slik at ikke støvplagen skal bli alt for stor i tørketiden, og sølen for ille i regntiden. De hygieniske forhold i sykehuset må være på topp, selv om man holder til i telt. Pinlig nøyaktighet er våpen i kampen mot støv og sykdommer. Også sprøytevæske må blandes til desinfeksjon. Pulver røres ut i væske i et bestemt forhold. Alt dette kan sanitetsfolkene. De må kunne håndtere de forskjelligste situasjoner. Etter at man hadde et tilfelle med smittsom gulsott, måtte pasienten behandles, og saniteten måtte samtidig forhindre at andre skulle få sykdommen. Alt pasienten hadde vært i berøring med måtte finkjemmes, telt og inventar måtte desinfiseres. Sykehuset i det norske sanitetskompaniet er felles for alt personell i UNIFIL. Og fra de forskjellige deltakerland har man fått bare ros, også fra det store antallet sivile pasienter. Beredskapen er hele tiden på topp og øves med ujevne mellomrom. Personellet må være forberedt på å forsvare seg selv og sine pasienter. Når alarmen går, finner alle raskt sin plass. Ingen sluntrer unna, selv om det bare er øvelse. Man vet aldri når det plutselig er alvor. Musikk
Etter en slik alarm, med skytevest av bly og hjelm under en stekende sol, smaker det med det forfriskende badet i Middelhavets blå bølger, selv om stranden er full av klipper og de myke sandstrendene mangler akkurat her. Men det er frisk, frisk middelhavsvann. Vi skal innover landet til Verkstedkompaniet. På vei fra Middelhavskysten skal vi fly over et fascinerende landskap. Landskapet virker kupert som hjemme, men her er det kaldt og goldt i tørketiden, nesten ikke et tre. Bebyggelsen er stort sett plassert på toppene i terrenget. Her er landsbyer som alle mer eller mindre bærer preg av krigens gru, delvis fraflyttet. Det norske verkstedkompaniet Tibnin har en nesten uoverkommelig oppgave, og vedlikeholde de om lag 1000 kjøretøyene fra de forskjellige Unifil-maskinparkene, som til sammen utgjør et konglomerat av forskjellige kjente og ukjente merker. Verkstedpersonellet står på nær sagt døgnet rundt. Når kjøretøyer blir stående over lengre tid, skyldes det mangel på reservedeler fra enkelte land og ikke verkstedpersonellet. Storparten av verkstedpersonellet bor i hus, selv om man enkelte steder har måttet sette opp telt, ofte inne i søndagsskutte boliger. Her kan man trekke seg tilbake når dagens økt er over, og få en mulighet til å slappe litt av. En person drømmer seg bort i ukeblad, en annen sender noen ord hjem. Mange som før aldri skrev et brev, har nå fått en ny hobby. Både gevær og annet materiell må hele tiden være i toppstand. Lørdag som søndag, til alle døgnets tider, må bergingspersonellet ut på oppdrag. Utforkjøringer er dagligdags på grunn av ukyndige sjåfører, ukjente kjøretøyer og dårlige veier. Utslitte kløtsjer er også en gjennomgangsfeil på bilene, slik som på denne franske bilen som får hjelp av nordmennene. Bergingsmannskapene skal ofte gjennom vanskelig terreng. Trange og bratte veier stopper dem ikke. I landsbyene begynner livet etter hvert å komme tilbake til sine gamle folder. Stort sett tar sivilbefolkningen meget godt imot Unifil-personellet. Ikke minst disse modige karene er populære. Disse mennene gjør det samme i Libanon som en eventuell krig. Disse mennene er helt avgjørende for sikkerheten i området. Vi snakker om pionertroppen i bataljonen. Daglig reiser de ut for å rydde miner og fjerne ammunisjon og sprengstoff som blir opptaget i terrenget. Mange kilometer vei er mineklarert, men det er nødvendig å gå over veiene jevnlig, for nye miner og minefeller kan være blitt lagt ut i nattens løp. Ingen får kjøre ut på veiene før pionertroppen har erklært veiene for sikre. Pionertroppen gjør en uvurderlig innsats for tryggheten til sine kamerater. Og de går selv heller aldri på akkord med sikkerheten. Men det er en jobb spekket med dramatikk.
Når man slik har oppdaget en minikjørebane og fått avdekket den, hekter man en dregg på den, og ved hjelp av et langt tau blir minen trukket opp for senere å bli tilintetgjort. Atskillige miner, granater og ammunisjon av forskjellige slag er blitt funnet og uskadeliggjort. Minedisiplinen er av helt avgjørende betydning for sikkerheten i dette området, hvor man finner granater nær sagt overalt. Når de finnes, blir de merket med et gult bånd. Så går pionertroppen i gang med å uskadeliggjøre dem. Og ryddingsarbeidet har vært gjennomført uten uhell. En dobbelt imponerende innsats av pionertroppen i dette spennende arbeidet. Vi er i Ebelsaki, en gang Libanons perle, ikke det i dag. Her er hovedsetet for vår infanteribataljon. Her finner vi også hundetroppen, et populært og velkomment innslag i bataljonen. På patruljeoppdrag har hundene vist seg overmåte nyttige. Mange norske FN-soldat har følt en ekstra trygghet når han har måttet dra ut på patrulje, kanskje om natta, og har fått en hund med seg. Hundene er nyttige til så mangt. Vi har hunder som kan finne miner, en stor hjelp for pionertroppen. Og hundene er trygge følgesvenner på patruljetjeneste. Ebelsaki, på en høyde og lett synlig vid omkrets, ligger bataljonens sykestue. Store lyskastere ble satt opp. Man ville markere nøytralt område også om natta. Og lyste opp både FN og Røde Kors-laget. Heldigvis, sykehuset her får ikke så ofte besøk av pasienter. Men en tur til tannlegen kan det imidlertid være behov for, om du er i Libanon eller hjemme. Tannlegen holder til i en kjeller på sykestua. Det gamle pedaldrevne feltbåret er det heldigvis slutt på. Man bruker moderne utstyr med vannavkjølt bår. Ute i felten, i observasjonstårnet på veipost, det er her den vanligste FN-tjenesten foregår. Ved veisperringer skal de kontrollere personer og kjøretøyer og forsikre seg om at ingen uniformert eller bevepnet befinner seg innenfor Unifils mandatområde. Og for våre gutter, innenfor den teigen som Norge er blitt tildelt. Kontrollen er nøye, men den må hele tiden foregå i høflige former så ingen føler seg støtt. Våre soldater følger nøye med i det som skjer. Fra poster på bakken, på høyder og i tårn. Med gode kikkerter om dagen, radarutstyr og lyskaster om natten, og med godt samband seg imellom, er de i stand til enhver tid, å ha oversikt over det som foregår.
I løpet av de 6 måneder Norbat 1 tjenestegjorde i Libanon, var de utsatt for beskytning i 52 dager. Bare 4 ganger fant man det nødvendig å besvare ilden for å beskytte norske liv. Ofte glir blikket opp mot Maria Jong, hvor Major Haddad residerer med sine styrker. De norske styrker foretrekker å gå i dekning den tiden det tar å få stoppet tilgivningen gjennom forhandlinger, slik også ved dette tilfellet som vi var vitne til. Her er det en liten gruppe fra PLO som nærmer seg nordmennene. De kommer for å hente mat og vann. Eneste vei ut fra deres stillinger er her. Det er ikke første gang de norske soldatene må gjøre det som nå har blitt ren rutine. Påse at ingen passerer med uniform eller våpen. Så snart de er klarert, kan de passere. Etter at FN-styrkene kom til Sør-Libanon, har flere og flere av innbyggerne kommet tilbake til sine hjemlige landsbyer. I mange tilfeller møter det dem et trist syn. Hjemmet er bare ruiner. I mellomtiden gir telt litt ly, men det vil nok ta lang tid før landsbyene blir bygd opp igjen. Håpet om fred og en bedre tilværelse holder disse menneskene oppe. Håpet og troen på at det nytter er også drivkraften bak Norges deltakelse i FN-styrkene. Dette var bare et lite bilde av den første tiden i Libanon i FN-tjeneste. Et samarbeid med andre nasjoner nå som under tidligere FN-oppdrag Norge har deltatt i.